Stikk, sinte og frustrerte bønder demonstrerte utenfor Senterpartiet sitt landsstyremøte på Lørenskog i dag med paroler som «Senterpartiet svikter landet». Bønderne reagerer kraftig på det regjeringen har lagt på bordet for å tette inntektsgapet mellom bønder og andre. Og reaksjonene er også sterke på at regjeringen valgte å gå til høyre og venstre for å få flertall for hvordan inntektene til bonden skal beregnes. Geir Pollestad, landbruks- og matminister fra Senterpartiet, du ble møtt med nok så kraftig paroler i dag. Svikter Senterpartiet bonden? Nei, men de sterke reaksjonene som er jo et uttrykk for at dette er veldig viktig for både folk i jordbruket og folk utenfor. Det er enda mer urolig i verden. Vi trenger å øke matforsyningen. Og så har vi lagt frem en stortingsmelding som vil innebære et betydelig løft for inntektene i jordbruket. Det er helt nødvendig. Og så er nå den saken til behandling i Stortinget, og det er helt naturlig at den presser på da for å få et best mulig resultat for norsk landbruk. Men det er sånn at det var et godt utgangspunkt som lå til bånd, og så har en forventning om at det skulle bli gjort endringer i Stortinget. Og så har jeg lyst til å bare korrigere en ting. Det er sånn at det som Høyre har sluttet seg til er regjeringens modell for beregning av inntekt. Når det gjelder selve inntektsmålet om å tette inntektsgap mellom bønder og andre grupper innen 2027, så er det uten Høyre, fordi at de har ikke det samme høye ambisjonsnivået for norsk matproduksjon som det Senterpartiet og Arbeiderpartiet har. Men vi skal bare prøve å hekte på alle som ikke følger veldig godt med på landbruksoppgjøret så langt. Nå blir det mye om det fremover, men hva er de viktigste tingene som må på plass for å tette inntektsgapet mellom bønder og andre? Vi har laget, altså nå skal vi, når vi har et ambisjon om at vi skal... Hvis du klarer å forklare litt kort, men jeg skal prøve å gjøre det enkelt. Når vi skal tette inntektsgapet mellom bønder og andre grupper, for bønder tjener mindre enn andre grupper i samfunnet, da må vi gjøre en beregning for hvor stort er det inntektsgapet. Der må man da legge noen litt ulike forutsetninger, jeg skal ikke gå inn på deg, men vi trenger å vite hvor stort inntektsgapet er, og så er det litt krevende å sammenlikne inntektsmulighetene til selvstendige næringsdrivende med lønner til arbeidstagere. Så der ligger opplegget. Regjeringen har laget sitt opplegg, og så har vi et vedtak som sier at det inntektsgapet skal tettes, og det vil innebære en betydelig inntektsauke for bøndene i året som kommer. Bjørn Gimming, leder i Norges Bondelag. Dere er ikke fornøyd med det regjeringen har lagt på bordet. Hva er du mest skuffet over? Altså helt siden regjeringen la frem meldingen 8. mars, så har vi vært tydelige på det, at vi mener det er urimelig at norske bønder skal jobbe 145 timer mer enn andre folk gjør i dette landet her. Vi er uenige i normeringsfaktoren på 20%, og vi mener at egenkapitalen må ha en fornuftig avkastning. Og derfor så har vi en enorm skuffelse etter behandlingen i næringskomiteen, som jo kom, innstillingen kom på torsdag kvelden, at det ikke var mulig for næringskomiteen å komme fram til forbedringer i det tallgrunnlaget som regjeringen hadde lagt fram. Norske bønder sine inntektsmuligheter har blitt dårligere enn de kunne vært hvis da næringskomiteen hadde klart å samle seg om noen forbedringer i det som regjeringen har lagt fram. Så norske bønder er skuffa rett og slett over det som skjedde i næringskomiteen, og at ikke ambisjonsnivået er høyere enn det det er. Og så er vi jo selvfølgelig glad for at det kommer en opptrappingsplan, og at man vil trappe opp inntektene på nivå. Men da må vi også ha et tallgrunnlag som faktisk gir en større inntektsmulighet enn det det ligger an til nå. Nå har vi en innstilling som har flertall for et tallgrunnlag som er noe annet enn det vi har bedt om. Torgeir Knag Fylkesnes, stortingsrepresentant for SV. Før helga var du, oss nordlendinger mellom, forbanna, rett og slett. Jeg hørte deg på Politisk kvarter. Fordi regjeringen valgte å gå til høyre for å få flertall for et tallgrunnlag. Er du fortsatt like sint? Ja, er det. Og vi har jo samarbeidet med Senterpartiet og Arbeiderpartiet om å få til en opptrappingsplan for å jevne ut inntekten mellom bønder og andre grupper i samfunnet over lang, lang tid. Vi har også ønsket å få på plass en satsing på jordbruk som gjør at vi blir mer selvforsynt, at vi får en styrket matsikkerhet. At vi skal snu utviklingen av landbruket fra nedleggelse til å bygge landbruk over hele landet. Og så kommer de da med en sånn melding der man legger til grunn tall som er langt unna den virkeligheten som bønder opplever, som ikke vil peke i retning av en skikkelig satsing som skal gjøre at vi kan snu utviklingen, at vi får økt selvforsyninger. Så vi var jo skuffet over meldingen utgangspunktet. Og så kommer vi da til forhandlinger i Stortinget, og vi var villige til å strekke oss langt for å få til en mye bedre løsning.
Det var ikke mulig med regjeringen. De gikk i stedet for til Høyre. Og det er klart, da, sammen med nok veldig mange bønder rundt omkring i landet, da blir vi skuffet. Alle som er opptatt av styrke, matsikkerhet, økt selvforsyning i landet her, bør være skuffet. Og jeg håper det fortsatt at vi har tida frem til torsdag, når det skal avgjøres i Stortinget, med å finne en ny måte å løse dette her på, som gjør at vi kan øke ambisjonsnivået der det skal være, hvis vi skal bygge dette landet. Men Pål, så forutså dere ikke disse reaksjonene med å gå til Høyre? Nei, altså det er viktig å si at sånn, hvis vi ser på antall vedtak og hvem som har stemt sammen, så er det på mange ting er det brede flertall. Og det som Høyre har sagt at de gir sin subsidiære støtte, så er det altså alternativ støtte, så er det til regjeringens opplegg for modellen for å måle dette. Men så er det viktig å si at jeg er jo opptatt av at det handlingsrommet, den på en måte meningen som Stortinget har, den må jo komme til uttrykk, og for Senterpartiet og Arbeiderpartiet, vi var villige til å gå ned på timetallet som en la til grunn, sånn at det blir på linje med andre, og det har jo min partileder i dag varslet, og så håper jeg jo at kanskje Stortinget vil da se at ok, vi er i en sånn situasjon, da er det med timetall, det blir feil, og det er jo en av de tingene som har fått liksom klarest tilbakemelding på i denne prosessen. Og da tenker jeg at det er naturlig, det har sin ofte sånn at det er et flertall for på Stortinget, det er jo det som blir Stortinget sitt vedtak. Men det gjenstår men, ja, men, å se. Ja, for Gimming, her er det jo allerede bevegelse. Ja, og det er, altså, vi registrerer også det som finansminister Vedum har sagt i dag, og media, altså avisen har vært fulle av politikere som etter innstillingen kom på torsdag kvelden, har ønsket at det skulle være et annet resultat. Og dette her blir, altså dette her skaper jo en enorm frustrasjon og forbannelse ut på bygdene, at de ansvarlige politikerne reduserer denne her viktige saken til det nærmeste politisk spill. Altså, hvis det er sånn at vi nå, at det er et flertall på Stortinget for å gjøre forbedringer i den innstillingen som er lagt frem på torsdag, så må jo jammen disse politikerne da sette seg ned og finne frem til det flertallet, og gjøre de endringene, få på plass de vedtakene som gjør at dette her kan bli et bedre resultat enn det som ligger i innstillingen, som jo kommer til å bli vedtatt på torsdag dersom ikke disse politikerne finner sammen. Og dette her er jo et tallgrunnlag som vi skal bruke i jordbruksoppgjøret i mange år fremover. Min klare forventning nå, norske bønder sin klare forventning, er at politikerne finner sammen, får på plass de forbedringer som er mulig å få på plass, sånn at vi kan få et bedre utgangspunkt for forhandlingene i årene som kommer, enn den innstillingen som ligger der med flertall nå. Ja, og det er jo det som jeg tror blir nøkkelen her. Altså, vi har noen partier på Stortinget som faktisk mener alvor, som faktisk ønsker å bygge jordbruket fremover, som ønsker å trappe opp inntekten og ha et mål. Og det er fra KrF, MDG, Rødt, SV og regjeringspartiene. Litt mer konkret, hva er det dere foreslår? Nei, vi foreslår altså det siste som ligger på bordet for oss, som vi la igjen i innstillingen, som regjeringen kan komme til hvis de ønsker det, hvis de mener alvor de også. Det er at du får at vi får timetallet ned på det nivå som andre mennesker i samfunnet faktisk har, at vi har denne normeringen på et mye lavere nivå, og at man får en viss avkastning på det egenkapitalen som jordbruket investerer i utstyr. Ja, altså teknikken er ikke så avgjørende. Det som er viktig er det at du får et omfang som bønderne kjenner seg enige i, som gjør at du faktisk får snudd trenden. At du får oppgjør fremover som gjør at vi får styrka jordbruket i landet. Og det er det som er nøkkelen, det er det som er den reelle målestokken her. Og rett og slett en plan vi kan tro på. Og vi er klar når som helst til å diskutere med regjeringspartiene om endringer, og vi har ulike typer modeller, de kjenner godt hvor vi står. Vi er fleksible så lenge det er en plan vi kan tro på. Det er kjernespørsmålet. Du nikker, Pollestad. Altså, dere har begynt å fire på dette timekravet. Er det aktuelt også å gå helt nye runder på det som kalles for normering og avkastning? Ja, nå sitter ikke jeg i næringskomiteen eller Stortinget, men det er klart, vi er opptatt av å bedre lønnsomheten til å produsere mat i Norge. Vi er opptatt av at de rammene som gjelder rundt dette, og skal heller ikke gå inn i teknikken, er sånn at bøndene kjenner seg igjen i det i sin hverdag. Og vi er opptatt av at de som driver gård og som ønsker å tjene penger på å drive gård, ja, de skal oppnå en inntekt som er på linje med andre grupper. For det er det som har vært hovedproblemet alt for lenge, at inntekten i å produsere mat i Norge har vært dårlig, og derfor la vi frem denne opptrappingsplanen, fordi at lønnsomheten skulle øke, og fordi at vi skulle få økt selvforsyning av mat i Norge. Gimming, kort til slutt, hva må vedtas på torsdag for at dere skal være
nær tilfreds? Situasjonen er at det ligger en innstilling der, og hvis ikke disse politikerne og de andre politikerne på Stortinget samler seg om det som det faktisk kan bli flertall for, så kommer innstillingen til å bli vedtatt. Og den er for dårlig. Det holder ikke å si at vi skulle ønske oss ditt eller datt. Nå må disse politikerne samle seg om det som kan få flertall, for hvis det er et grunnlag for flertall for forbedringer, så må de flertallet finne sammen, og de forbedringene må bli vedtatt på torsdag. Det er forventningen fra norske bønder. Takk Bjørn Gimming, leder i Norges Bondelag, Torgeir Knag Fylkesnes, stortingsrepresentant fra Sosialistisk Venstreparti, og Geir Pollestad, landbruks- og matminister fra Senterpartiet. Og så gjør vi et litt sceneskifte her, og ønsker velkommen Anna Ekornholmen, politisk redaktør i Nasjonen, og Lars Nehru Sand, vår egen politiske kommentator. Dere kommer ganske så rett fra landsstyremøtet til Senterpartiet på Lørenskog. Lars, jeg spør deg litt sånn åpent, hvordan var stemningen der? Det var litt alvorstynget hvor dette bondeopprøret nå overskygger litt de sakene i regjering som Senterpartiet ville feire. Og det ble snakket om at dette er en sak som er avgjørende for partiets tillit og troverdighet. At man klarer å vinne tilbake respekten i grunnfjellet til velgermassen ved å faktisk få til endringer. Og sånn sett forløsende at Vedum varslet denne endringen i timetallet, men det er noe spesielt å høre en finansminister og partileder holde en landsstyretale hvor han både går imot det partiet har foreslått fra regjering, gått imot det Senterpartiet har signert i en stortingskomité, og egentlig åpner for at ting på overtid av overtiden skal forhandles frem til vedtaket på torsdag. Anne Ekornholmen, hvor vanskelig har denne saken blitt for Senterpartiet? Den har blitt veldig vanskelig. Den har jo ført til utmeldinger. Den har ført til at ordførere i Senterpartiet sier at nå er det nok. Nå kan man ikke sitte og forsvare den politikken lenger. Og det er klart at det er alvorlig for et regjeringsparti. Og det er bare en drøy uke siden Senterpartiet på vår måling i Nasjonen og Klassekampen hadde 8,6% oppslutning og hadde gått opp veldig kraftig fra tidligere. Og den framgangen der, den blir veldig fort redusert når partiet på en måte, ja, som Lars sier, ryster sitt eget grunnfjell. Mm. Og så er reaksjonene på innholdet, altså politikken i det som ble lagt fram, men også er det sterke reaksjoner på at de valgte å gå til kanskje Høyre, da, særlig for å finne flertall for dette tallgrunnlaget. Hva kan det gjøre med Senterpartiet på sikt? Nei, det sies jo at dette blir gjort for å sikre noe som går over streken, ikke sant? Og er bredt i Stortinget og dermed kan stå seg over tid. Men det hjelper jo veldig lite når de som dette gjelder, altså bøndene, er uenige i det man er blitt enige om. Og da vil man jo ikke ha noe bredt flertall om noe som skal stå seg over tid. Så det er problematisk for Senterpartiet at man har i veldig mange sammenhenger kritiserer Høyre, sier at med deres jordbrukspolitikk så ville det blitt kuttet ut tollmurer og mange ting som Senterpartiet er helt imot, for så å da finne et flertall med det samme partiet. Og det er vanskelig å forklare for egen grasrot og for egne velgere og for de bøndene som jo er Senterpartiets kjernevelgere. Mm. Men Lars Nehru Sand, Pollestad satt der nettopp og påpekte viktigheten nettopp av å få til et bredt forlik. Er ikke det riktig da? Altså, i kraft av at ting skal stå seg over tid og kryssende stortingsflertall, så er det et poeng. Men som ekonomen sier, så er det jo, hvis du vil ha en endring, så er det jo veldig dumt hvis det blir dårligere av å stå seg over tid. Du vil jo heller at det skal bli bra å stå seg over tid. Og det var nok flere enn meg som tenkte at både timetallet og dette effektiviseringskravet var oppe til forhandling i Stortinget, og at det skulle forhandles reelt om der. Jeg tror også SV var interessert i å forhandle om det, og når da bondeorganisasjonene ser at regjeringen egentlig vender venstresiden ryggen og går til høyre og venstre i spesielt en av disse sakene, så blir det veldig lagt merke til. Og det er jo ikke bare i Senterpartiet, da går det også komme uttalelser fra Trøndelag Arbeiderparti som mener at regjeringen tar feil her, og at det må forhandles nå på overtid da, inn mot vedtaket på torsdag, at det må legges frem ny politikk rett og slett, og forhandles frem en ny avtale. Og det er jo veldig sjelden skjer. Hva tror du
kommer til å skje frem til torsdag? Jeg har inntrykk av at dagen i dag bare viser at Senterpartiet innser at her går det ikke an å argumentere. Folkemeningen i den delen av folket de er avhengig av støtte hos, da er såpass sterk at man må prøve å få landet noe annet. Men det er jo ingen garantier for det, og derfor så blir det et uvanlig og viktig skytteldiplomati som sannsynligvis må skje blant landbrukspolitikerne på Stortinget nå frem til torsdag. Hva må skje, Ekornholmen, for at bønderne skal kunne leve med resultatet? Nei, altså jeg tror, sånn som Gimming var inne på her tidligere, så er det klart at det tallet på årsverktimer som bønder skal oppnå, altså hvis man klarer å senke det, så vil det ha stor betydning. Det vil koste mer for regjeringen, for dette er jo det handler jo om penger dette her, men det er et tall som bønder i større grad kan kjenne seg igjen i. Og så er det jo et faktum at det tallet er det jo egentlig flertall for på Stortinget. Så det er jo også, som bondelagslederen var inne på, kom nå fram med det som det faktisk er enighet om. Takk, Anne Ekornholmen, politisk redaktør i Nationen, og Lars Nehru Sand, politisk kommentator i NRK.